Nå er det 23. Det er lille julaften. Det mørkner når vi går oppover, så vi bruker lykt. Det får ikke hjelpe. Jeg har lyst på å knytte han til noe som Tone Kroll skrev i en kommentar til Skogpodden i går. Det var jo en veldig fin omtale. Dere har kanskje lest den. Det var Tone Kroll forstår veldig godt hva dokumentet dreier seg om, og det var en fin omtale av undertegnede. Men det jeg ville si er hva som har fått dette til å rulle, og som jeg merket veldig godt på julebordet på torsdag, og det er den menneskelige faktor. Fordi det er hele nøkkelen til dokumentsuksess. Det er at du bygger noe rundt et mål, en oppgave som alle slutter opp om og gjør det helt frivillig. Altså det er en helt annen type ansettelse. For vi er i tjeneste til noe som er større enn oss selv. Og den bevisstheten har bare vokst med årene. Og da er det også noe med lederskap som vokser frem av seg selv, fordi det er ikke spesielt mye kommando i dokument. Fordi lederskap, det er noe som skjer i en gjensidighet, gjensidige forventninger. Det er nøkkelen. Og så er det sånn at du må levere. For hvis du ikke leverer som leder, så er du ikke leder. Og det vil også si at du må arbeide mer enn de andre. Sånn er det bare. Du må være på vakt når de andre tar seg en pust i bakken. Og du må ta støyten, og du må også lede, altså stikke ut kursen. Og sånn var det at redaktører før fylte en ganske stor rolle. Men det er det jo blitt slutt på, fordi jeg tror, hvis du spurte folk i dag hvem som er redaktør for, eller hvem som er kringkastingssjef, ja, da skal du se, det er ikke... Den prosentandelen er lav. Hvem er redaktør for Aftenposten, VG, Dagblad? Det er ikke mange som husker disse navnene, fordi de gjør så lite av seg. De er bare blitt hjul i et maskineri. Og vår gode IT-mann viste oss en kanal på torsdag som het Channel One AI, og det var altså en helgenerert kunstig intelligenskanal. Og det var en vakker, ikke alt for vakker, men sånn midten av 30-årene vakker, kvinne, blond, ikke oversexy, som presenterte kanalen. Og hun hadde da flere korrespondenter bak seg. Og hun sier selv at hun er kunstig. Og så sier hun, jeg kan snakke alle verdens språk. Og så slår hun over på det ene etter det andre. Og da skjønner du at vi står overfor en helt ny fremtid. Hvor verden er AI-generert. Og da, det kan man slutte mye av, og det kommer til å ramme journalistikken. Fordi de mest vanlige oppgavene, de vil en maskin kunne gjøre. Her har du hendelsen. Skriv en story. Og det gjør den på noen sekunder, vet du. Og så genererer den et eget bilde. Dette vil revolusjonere mediene. Men... Den kan ikke erstatte den menneskelige intelligens.
den kan ikke erstatte erfaring og kunnskap. Og derfor vil skille mellom de som har noe å fortelle, og de som prøver å dytte et narrativ inn i hodet på folk, den vil bli mye tydeligere og større. Fordi den der 13 på dusine journalistikken, den har klare referansepunkter, ideologiske. Så, og det er dette AI-systemet veldig flink til å lære. Så jeg får jo ikke brukt ChatGPT mer, fordi den har brennmerket meg som en som er upålitelig. For når den ser hvilke temaer jeg vil skrive om, så blir den veldig skeptisk. Og jeg har overtalt den flere ganger til å gjøre jobben. Men nå er det kroken på døra, da gidder jeg ikke mer. Og det er da det verdensbildet dere kommer til å bli utsatt for. Løgnaktighet, manipulasjon. Og det vil kreve stor årvåkenhet å oppdage hvor løgnen gjemmer seg, altså hoven som stikker frem. Fordi da kan du konstruere historier som virker plausible, bygget på falske hendelser, for det hører jeg flere sier at AI finner opp historier som aldri har skjedd. Og det er jo det norske medier har gjort lenge når det gjelder Trump og USA. De refererer kun det som er negativt om Trump. Alt det andre, og da snakker jeg ikke bare om det som går i hans favør, men også det som er komplisert, og forklarer at disse hendelsene kan jo komme til å ta en helt annen retning. Det vil de ikke skrive om. Og da blir de lett bytte for AI-genererte nyheter. Så da vil jo betydningen av det arbeidet Dokument gjør stige, mener jeg. Så det er godt at vi da har kommet på et nivå før dette slår inn med full styrke. For det er ikke like lett å lure Dokuments lesere som det er NRKs seere. Det er rett og slett, det er tilfellet. Der er det en kvalitetsforskjell. NTB er jo nødt for å referere ting som de egentlig kanskje gjerne skulle vært latt være. Og en av sakene denne uken, det var utskiftning av ledelsen i faktisk.no. Fordi der har Olav Østrem, som har jobbet i Klassekampen, fungert som konstituert redaktør. Men inn kommer nå en fyr som heter Eisentreger. Og han mener jeg kom fra Forsvarets Forum. Og jeg har også sett navnet hans i, jeg tror det er VG-sammenheng. Han, her er det en veldig interessant utvikling hvor faktisk.no blir integrert i mediene og i norsk sikkerhetsstruktur. Fordi det første virkelig alvorlige varslet om det var jo da tidligere redaktør Kristoffer Egeberg med Dagbladet-bakgrunn gikk til PST. Og i går var det tidligere NRK-korrespondent eller journalist Eirik Veum som kommenterte trusselbildet i Norge. Og hvilke hatt har disse på når de uttaler seg? Fordi habilitet har jo ikke bare med penger å gjøre. Det har også med tillit. Og dette er en utvikling vi kjenner fra USA, hvor
big tech og spiontjenestene og mediene er integrert sammen med byråkratiet, statlige byråkratiet som kalles the deep state. Og de skriver jo historier. Du vet ikke hvem det er som snakker. At CIA og MI6 bruker Wikipedia, var ikke jeg klar over. Jeg trodde det var venstreorienterte aktivister, men det er altså direkte input fra sikkerhetstjenestene. Så da blir det, da er vi veldig langt ute, og de færreste er klar over hva det er vi er på full fart inn i. Og da blir jo den menneskelige faktor enda viktigere, fordi den blir sjeldnere. Og det fellesskapet vi da har bygd opp, hvor vi stoler på hverandre og vet hva vi jobber for, det er uvurderlig. Så jeg har jo jobbet på flere, i flere redaksjoner før, da, både NTB og i VG, så det var en gang en VG-ånd, men den forsvant jo. Det var jo også en slags NTB-ånd, men den hadde jo veldig mange skavanker, da, for å kalle det det. Den var tungt ideologisk lastet. Og hvis du, greia er, for jeg sa til han, daværende nyhetsleder Ole Christian Bjellanes, hvorfor kan ikke? Sionismen er jo akkurat den samme nasjonalismen som vi hadde her i Europa. Hvorfor kan ikke jødene få ha sin egen nasjonalisme? Og han, fordi da hadde våre Midtøsten-korrespondenter skrevet og referert veldig mye negativt om Israel som vanlig. Og han dro veldig på det. Det sitter så langt inne for nordmenn å innrømme at de tar feil. Og det er en veldig dårlig egenskap. Fordi disse Israel- og jødegreiene, de er i ferd med å bli en stor belastning for Norge som nasjon. Og det skriver Rakel Sissa veldig godt om i dag. Og hun lurte på om dette var, jeg gjør ikke noe om jeg sier det, er det liksom innenfor å skrive dette her? Og jeg sa absolutt, fordi dette fredsdiplomatiet de har holdt på med nå, helt siden 90-tallet, det har en mørk side. Og det, da, hvis du vil vite hva den går ut på, så kan du bare se på utviklingen til Jan Egeland. For fra å ha vært, ja, drømt om at Norge skulle være humanitær supermakt, så har han i dag lagt seg stadig lenger inn mot den islamske verden og det globale sør, og er motstander av Vesten og Israel spesielt. Dette er helt parallelt med utviklingen i USA, og det er ikke tilfeldig at han skryter av og siterer at han har kontakt med sjefen for USAID, den rødhårede irske, jeg kommer på det, vent litt, og UNRWA, Fordi Egeland har jo vært vise generalsekretær for krisehjelp. Han er jo ikke alene om det, det er mange som har den jobben, men er vise generalsekretær, men han har vært helt i toppen på FN-systemet. Og det har vokst sammen med palestinerne. Og siden det er, vi snakker om Gaza, så er det toalen av et stykke, Hamas og UNRWA. Og det var det Trump med en gang skjønte. Og
avbrøt eller innstilte alle donasjoner. Norge er jo absolutt på dette A-laget som leder av giverlandsgruppen, som er på engelsk kaller man det to go native. Altså, du identifiserer deg så mye med dine klienter at du til slutt tenker som dem og tjener deres interesser, og det er det FN har blitt og gjort uten at norsk publikum er klar over det. Hvor dypt innsauset vi er i palestinernes sak. Her er det ring på ring. Det er Gaza, det er Hamas, det er Iran. Det er den islamske verden. Det er organisasjonen av islamske stater. Det er 57 av dem. Og her spiller vi en rolle hvor nordmenn har ingen anelse om at dette er et pokerspill. Og at noen kan ha taket på oss, og at vi kan ha forlovet oss. Fordi det er de signalene som kommer fra Barth Eide. Det er så forståelsesfullt, og derfor så er det jo dette med kondolanse fra slottet er en mye mer alvorlig sak enn det, enn man skulle tro. Det er sånt som blir lagt merke til i maktens korridorer, at Norge ikke kondolerte. Og hvilket signal er det man vil sende med det? Det forstår dere. Og det er nok neppe, som en leser skrev, det er neppe Barth Eide. Det er Støre selv som står bak. Det er ikke hoffsjefen, vet du, som bestemmer noe sånt. Da ville han fått sparken. Han burde fått sparken. Og dette har å gjøre med lederskap, hva du står for, og om du kan stole på de som leder. Og det ser vi mer og mer, at vi ikke kan med dagens ledere. Dessverre, jeg sier dessverre, skulle ønske det ikke var sånn, men parallellene til USA er slående. Det er så vår verste bedrift foreløpig da, er vel, hvis vi snakker, er Israel og forræderiet mot Israel. Moralsk sett, men så er det alt det andre mot våre egne, mot egne borgere. Og det er ikke tilfeldig. Og der kommer dokumentet inn som, jeg får kalle det en fornyer, for vi skal spre sannhet og informasjon. Og det er så mye at det blir ikke så mye. Familien må dele jula med dokument, sånn er det bare. Og det er ikke noe å gjøre med. Jeg vil bare ønske dere en riktig god jul, og takke for alle fine tilbakemeldinger i året som gikk. Nå skal vi tenke på det som skjedde julekvelden, julaften. Fordi det er faktisk en økende søkning til kirken. Det fikk vi høre. Sagene kirke skulle ha en sånn formiddagsgudstjeneste for unge mødre, og de trodde det skulle komme 100, og det kom 800. Så de måtte dele det opp. Og 800 000 vil gå til kirke i morgen. Så jeg tror det er en lengsel etter et meningsfullt innhold som har meldt seg med styrke. Kanskje noen av prestene, det finnes også prester som da er i stand til å fylle tomrommet. Takk for nå, dere. Avila og jeg går videre i skogen. Det er 13.629, og en velsignet jul til dere alle. Takk for nå.